det är selvfølgelig noe ekstra når vi har store sponsorer som, som kommer med opplegg for ungene og det har skiløperne som, som leverer sitt og masse publikum som du ser så det blir en ekstra stavstak Yes, da jeg gått kobberløpet her I Sulis, og det første gang jeg ute I den fantastiske naturen her. Det et terreng som var imponerende å være ute I, og jeg koset meg, og det tok nesten litt fokus hvert fra konkurransen jeg var på, så jeg prøvde å nyte terrenget som var rundt, så kommer gjerne tilbake hit igjen og får oppleve det igjen. Du sa at det var kollen stemning ute I løypa. Ja, det var fantastisk stemning, og et par plasser I løypa så var det skikkelig kollen stemning. Det var orkestermusikk, og publikum langs løypa var utrolig ivrig og heia, og det setter vi løperne utrolig stor pris på.